Nå starter det Tjolapalen sammen. Hjertelig velkommen til Gravity. Gravity, ja. Det for hype. Dette er lenge siden. Det her er altså litt sånn, hvem er best i dette nå da? Det har jo alltid vært meg da, Jonas. Det har faktisk alltid vært deg. Men dette mappet husker jeg. Dette mappet husker... Hvordan var det man falt effektivt da? Du må holde kontroll. Trykker du E. I did a failing. Folk har blitt flinkere siden... Da var jeg så nære også. Forrige gang. Ja! Svampebabbas. Dette er jo helt forferdelig. Kan vi ikke dra han inn i det her? Vi har ikke noen bruksrettigheter på materialet. Oi. Jeg klarer ikke det. Jeg klarer ikke det. Jeg har aldri anklaget deg for noe annet. Fy fasen, altså. Jeg pleier jo finished the game. Er du helt sinnssykker? Nei, så... Ja, det her var helt for... Hvor er det jeg skal falle nå? Du er ikke på første bane enda. Ja! Det går jo faktisk ikke an. Åh, Gud bedre. Gud bedre. Alle er jo ferdig. Det er Gud som får ansvar for å rydde dette her. Alle er ferdig. Ja, ja. Jeg spratt feil her på siste bane. Dette hadde ikke jeg gjort noe bedre om jeg hadde spilt det 9000 timer. Tror du ikke det? Nei. Det er 10.000 som krever for mastery av en ferdighet, da. Ikke sant? Dette er jo helt... Du mangler jo den siste... Dette er så kjedelig, ass! For et drittspill, altså. Hvem er det som logger inn og tenker, dette er gøy å gjøre? Det er jo... Vi har det er så mange ting som er mye morsommere enn det her, Henrik. Det må du også innrømme. Det var ditt forslag. Ja, men det var fordi folk ville se det. Da klødde jeg trynet, og derfor dabba jeg. Oi, stage 4 Tetris. Å nei, denne banen her var jeg alltid dårlig på. Og så har jeg glemt å skru av clouds. Det er en ulempe. Clouds. Jeg får bare clout hele tiden. Det er det som er utfordringen. Er det to YouTuber i Norge som ikke har clout, så er det pokker med oss, altså. Hvor er det skal her, da? Men litt clouds har vi. Vi har clouds. Jeg må skru av clouds. Dette er jo rett og slett ikke gøy. Jeg trives jo. Det må jeg jo kunne avsløre, at jeg trives ganske godt i den situasjonen vi er i nå. Men er det noen triks for å falle, eller, Henrik? Ja. Jeg kom på 8. plass, da, så jeg skammer meg jo litt om det. Du må opp igjen. Du skal sprette ut, på en måte, av kanten på randen. Skal vi ta en runde til? Ja, vi må vel da. Get ready to lose. Du må falle, Jonas. Mye som skjer. Jeg faller i mitt tempo, ja, bro. Da falt jeg på en pølse, da, hvis det er lov å si. Kjæresten min gjorde også. Nei. Hvor er det jeg skal her, da? Ikke oppe i det glasset med vann, eller? Da prøvde jeg å følge en eller annen fjollefyr, og det var jo ikke smart. Du kan jo bare hoppe litt av gangen. Først oppe i det glasset med vann. Mhm. Og jeg har på skyer, jeg også, ja. Skam i det, Jonas. Oi, der er det. Ja, der ja, du finner seg stage 1, du. Jeg har høyere vanskelighetsgrad enn deg, fordi jeg beholder synet på, jeg. Ja. Det er en slags sånn innebygd mental vanskelighetsgrad. Bare prøver du om igjen og om igjen og om igjen? Er det liksom ditt idiotiske lille triks, eller? Hovedtrikset er jo å gjøre forsøk til man lykkes, ja. Det er jo min livs... Hvor er vannet her, da? Det er jo min livsfilosofi. Det er sånn du ikke lykkes. Forsøk igjen. Kanskje du da lykkes? Er det vann over alt her? På en eller annen arm. Er det vann over alt her, eller? Jeg skjønner ikke. Det er vann ved landingspunktet, hvertfall. Der hvor du skal lande, så har de plassert vann. Ja, men jeg skjønner ikke. Er det mye vann nede i bunnen her, eller? Det er avhengig av hvor du er, da. Hvilken bane er du på første? Jeg er på Snøfjes. Er det her vann, liksom? Det er vann. Jeg landet nesten på vannet, men... Hvor er... Dette er jo litt spennende, det her, da, Jonas. Players finish the game, jeg synes ikke det. Hei, jeg ble kicka! Men jeg vant! Hæ? Jonas, jeg kom på første plass, vi ser på rankinga. What? Jeg ble kicka.
Men det på førsteplass. Ikke det gøy? Ja, det telser ikke når du blir kicka. Skal vi se om jeg rekker å finishe før deg. Så du rekker... Nei, men jeg vant jo. Åh. Dette fantastisk, Jonas. 1 minutt og 33 sekunder på hele banen. Hvorfor er du god på det pisset her? Se hvor... Du må snu deg rundt. Og så skifte tilbake. Fortell meg! Nå kan du få kurs her. Du, når du holder skift eller kontroll da, på din noob-map av keys, så beveger du deg raskere. Så du må snu deg i den retningen du ønsker å dra, og så holder du inn i kontroll for å raskere bevege deg i det lende. Åh, herregud, Henrik, det ikke rart det spillet her lett for deg. Hvorfor ikke det rart? Kan man bytte retninga? Ja, du kan snu. Snu deg, og så bare gå forover til hver tid, men snu deg for å øke akselerasjonen i den retningen. Her er du god, Jonas. God mellomlanding. Nå er det dritlett da, Henrik. Er du syk? 50 sekunder tok det andre mann å ta meg igjen. Visste du ikke at man kunne snu seg og holde skift? Nei, det er kontroll, Henrik. Ikke tre år. Ikke kalle skift. Fire år. Jeg har aldri gjort det. Skal du også treffe den blokka? Nei, du må med sånn. Jeg så den og droppet det. Dette er veldig bra, Jonas. Hvorfor er folk så revva her, jeg? Nei, det... Det vites ikke. Er det noen andre inne i banen da? Ja, der. Oi, det var hardt. Det er veldig spennende, Jonas. Skal vi se om du klarer å... Nå kommer det en eller annen 9-åring som spretter ned før deg. Og hopper rett og slett. Sitter oppe på paden på natta. Nei, jeg fikk fjerdeplassen. Hugen is the... Game over! Det er så vakkert! Men nå kan jeg det, nå slår jeg deg på den siste. Dere vet ikke det nå, men dere vil merke det i de kommende Minecraft Survival kjærlighetsøya-episodene våre, at det er en amerikansk gryte som har terrorisert Henrik fordi han sitter og rapet ja, på. Det er og det er ikke jeg som har spist den. Hvis jeg skal spoile noe, en stor del av handlingen i... Nå starter vi jo... Nå har jo du lært deg spillet, Jonas, det blir jo spennende å... Å spille Gravity med en person som har lest instruksjonsboka. Fjatt. For første gang. Der er jeg, ikke sant? Nei, det var ikke deg, da. Det var en annen fyr som lignet. Ingen ligner meg. De aller fleste er jo ferdige med denne nå. Ingen ligner meg. Folk kan jo banen uten at det her er jo ikke baner jeg noensinne har spilt. Det blir hakket vanskeligere med skyer. Der er du! Ja, men skru av de skyene da. Jeg har ikke tid. Jeg må droppe. Du har jo brukt jo så mye tid på å droppe. Du har jo all tid i verden. Rett på en glassklump. Det er den kjuleste. Denne var vanskelig. Er du på fuglene du har? Nei, den er jeg ferdig med. Angry Birds? Oi. Nei, jeg er ikke... Jeg ble ikke førstemann. Hvilken er du på? Jeg er på samme som deg. Den skal jeg ta dritlett. Oi. Oi, dette er utfordrende, denne her. Det fikk jeg ikke til, Jonas. Det var leit for deg, da. Jeg fikk nesten til med en gang, jeg. Nei. Dette var kjedelig, da. Det var ikke noe gøy for publiken å se dere store Gravity-helt slite på en sånn bane. Men jeg kommer igjennom, da. Her har han plassert meg et annet sted! Jeg må jo få lov til å sikte på samme pisse! Ja, men du bestemmer jo selv hvilken ende du vil hoppe ned i. Åh, babbi, jeg klarte det. Det er jo det aller mest spennende nå, om du klarer å fullføre. Femteplassen er jeg jo gira på, da. Første forskjell, bitch! Bam! Den kikker meg hver gang jeg... Hver gang jeg plasserer. Er det enda? Hva er det? Se om du rekker det her, da, Jonas. Nå har du 29 sekunder på deg. 28. 25. 24. 23. Det her er siste. 22. Takk for at dere så på denne videoen. Hei, vær ræva. Takk for at dere så på denne videoen her. Ha det bra.